I dag er det større forskjell på fattig og rik enn noen gang før. Noen land har masse, mens andre land har lite. Noen mennesker har alt, og andre har ingenting. For at alle skal ha det godt, må vi fordele ressursene på en mer rettferdig måte. Alle fortjener vel å ha de samme mulighetene? Nesten 700 millioner mennesker lever i ekstrem fattigdom i dag. Det er et så stort tall at det er vanskelig å se for seg. Og selv om det er vanskelig å forstå, er det kanskje enda vanskeligere å tenke seg at bak hvert av de tallene finnes et menneske med sin helt egne historie. For det gjør det jo, bak alle 7,8 milliarder av oss. Og en av dem er deg. I denne boka har jeg prøvd å tenke og tegne meg til hvem alle de forskjellige menneskene på jorda er. Det er ganske mange av dem da. Noen av dem er på biblioteket, noen forelsker seg, og noen må gå ombord på et fly og aldri komme tilbake. Og selv om boka mi er stor, så har jeg bare plass til en bitteliten brøkdel av alle som bor her på jorda. 7,8 milliarder er tross alt ufattelig mange. Men bak hvert av de tallene finnes et menneske. Og selv om du aldri kommer til å møte så mange i løpet av livet ditt, ikke engang i nærheten, så er vi alle en del av den samme store sammenhengen. For ingen mennesker er jo bare tall. Alle har sin historie. Og hver sin personlighet, og sine store og små problemer. Alle har ting de liker, ting de synes er skummelt, og ting de drømmer om å gjøre. Og selv om vi er veldig forskjellige, og veldig, veldig mange, så fortjener alle sammen de samme mulighetene, uansett hvor i verden vi bor. For alle sammen teller.